Nei, ja, det blir kik. Nei, det blir Zelda. Oi, det blir Zelda. Det er Bowser. Yes, Bowser for stream. That's kind of hot. Faktisk. Den beste Bowser main i Norge. Ja, faktisk den beste hovedsakelig Bowser-spilleren. Ja. I Norge. Min Bowser er legit da. Er den det? Ja. Så spilte du ikke Bowser mot meg da i Pols? For jeg gikk DK. Ja, du gikk DK. Ja. Jeg gikk Dr. Mario, så... Ja, det gikk jo. Du fikk et bombegrep da. Ja, jeg fikk bombegrep. Ja. Etter de to forrige bombegrepene du leste på. Ok, så det eneste bra Bowser har i dette spillet er Get Up fra Ledge. Han har det. Den er ganske sikk. Ja, ja, det er mega sikk. Ikke det den beste? Det er fort det beste Get Up. Å, sant, ja. Så han frame 1 up-y. Ja, han har jo up-y under skjold som er faktisk helt sikk. Han har noen av de ting, så fairen hans er veldig, veldig rask, du så det. Bare... Det er sånn, Bowser har potensial til å være bra, men ja. Han har så mye endelegg på ting. Jumpscoten hans er drit. Ja. Hadde Bowser bare hatt... Den er... forward throw er syk. Down throw hans er syk, da. I en sette så gjør han ikke damage på puff. Og så elsker jeg dashen hans. Han er bare motorsykker. Ja. Bowser Emilie er veldig kult. Ja, hvorfor tror du alle brelespillerne spiller han i brun? Det er faktisk en ting. At alle spiller Bowser. Ja. Jeg har ikke bare gjort sånn typisk grab også. Grab er det samme ord der. Let's go, Hubert! Åh, let's go, Hubert! Let's go! Det er vel sånn faktisk uro. Chat! Bowser har noen gode moves. Sånn... Bowser! Ja. Pepperen er megaslow, men det er et veldig bra killbud. Hvis de hadde bare fikset Bowser, så kan han potentially vært denne Bowser, kan han ikke være så å si. Ja. Det er sånn i SD-remix, så har... Det er nesten det eneste de har fikset med Bowser, er bare å gi han mye raskere kjørsmål. Og det gjør veldig mye bare for at han skal bli bedre og raskere. Men jeg liker hvordan liksom sånn Bowser evolvet gjennom alle spillene. Ja. Faktisk Hubert tar game da, og tenk. Det hadde vært... Ja, det er for potato head, så! Vet du hva, det hadde vært en veldig... I don't mind if, hvis det er den tidslinjen vi skal leve i, så... Åh, backeren altså, er så drit, jeg så nå. Herregud, jeg har gått så lenge uten å kommentere hvor ekstremt BM det er av Danko spiller skik mot Hubert. Ja, han gikk ikke Zelda. Han gikk ikke Zelda for respekten av å spille low tier, vet du. Ja. Åh, kom igjen, Hubert. Åh, der forward den var syk. Ledge up here. Hva får vi? Åh, oh, det kunne jeg drept. Nei! Oh, no. Det går bra. Ikke taunt, da! Bad manners! Yay! Det er even game, da. Ja, oppriktig talt. Jeg har faktisk mistet alle respekt jeg noensinne har hatt for deg. Hadde vi respekt for han fra før, da? Litt. Let's go! Åh, oh, chain grab! Åh, oh, ok, ok. Hva da? Åh! Åh, det kunne skjedd veldig mye gøy, altså. Åh, oh, nå skjønner jeg hvorfor han ikke gikk. Det er respekt for Blink. Åh, oh, ok. Ja, ja, det er godt. Men han spiller mot Bowser, så det er veldig... Ja, han kunne i hvert fall gått Bowser selv, da. Ja, han kunne gått Bowser selv. Bowser er jo fattig fattig. Åh, det drepte! Ja. Det er Yoshi, men likevel blir drept faktisk. Det er Bowser. Ja, det er Bowser. Det er jo den tyngste karakteren jeg spiller. Ja. Ah, der, det var mye bedre. Åh, det var mye bedre. Nice. Back throw! Lys, beste streamer, nest beste streamer i Norge. Nei, du skulle... Den er så mye lag, what? Ja. Skikk har ekstremt mye lag. Skulle hate han! Åh, ok, ok. Hey! Kom med Hubert! Nei! Ta game! Ta game! Åh! Kom igjen da. Åh! Det var det nu. Åh! Hva skal skje nå? Hva skal skje nå? Nei! Hva da? Se på Amsifjellet, han kjenner ikke shit. Kom inn og se dette. Spill en ekte karakter, da, tenk. Gå Yoshi, da. Ja, skal min Yoshi er legit. Hatt, min Yoshi er legit. Er Yoshi er legit? Ja. Mili? Ja, ja. Ja, Mili er legit. Ok, karakteren er ikke legit i åpne. Hey, oh, ok, 1-1. Ja, 1-1. That's 1-1, baby. Shout out til Mugtek. Så er det. Vi sier oss hele. Håper du taper? Jeg håper du taper, da. Det var veldig gøy om han tar. Vi går på til save. Ikke skriv Gabe nå. Oh. 4-3. Yeah! 4-3, yeah!
Jeg liker å gå ned Hubert og tagge bare Facebook. Ja. Facebook! Let's go Facebook! Let's go Facebook! Let's go Facebook! Facebook, Pogchat. Tredje beste sosiale medier. Frenje får ikke lov å ha Facebook, så Facebook på Frenje. Får ikke du lov til å ta Facebook? Frenje? Ah, ja, Frenje. Jeg er vi venner på Facebook? Er vi det? Ja, jeg tror jeg. Jeg er så hype, altså gutta! Åh, hva skjer? Hva kommer til? Du vet at Danks and Falcon suger. Ja, ja. Når meg og Danks spiller Netflix-friendet, så jeg knuser skit ut av Falcon. Hehehe. Så jeg spiller på Falcon til Danks, så jeg vet ikke. Samme Falcon, jeg er ikke sikker. Beyblade! Åh! Har ikke Hubert ballene til å gå ned dit, og... Ok, han moonwalket til å gå på. Ja. Hvorfor har ikke vi P-plus bracket i dag? Ah, P-plus hadde vært her. Jeg får ikke P-plus til å funke på. Ah. Altså, det er jo tid til side events. Det er jo tid til side events. 8-man-camp. 8-man-camp. Jeg ble ranked i PM. Da vi hadde rankings i Bergen, så... Oh, really? Ja. Jeg var sånn nummer 7. Nice. Jeg jævlig nice hit. Åh! Sikken! Skål, bare så gøy. Takk. Dank har frykt! Dank har frykt! Han har frykt! Åh, hva kommer til å skje? Kjæp! Nei! Han har frykt! Du må ikke hoste! Du må ikke hoste mitt i bracket, ok? Nei. Ikke, i hvert fall ikke under koronagames. Nei. Kan vi dike om for at han hostet? Ja, jeg stemmer for det. Han har ikke fått seg maske engang. Det er ganske ille. Ganske bad book. Hva kommer til å skje? Den hittet ikke! Ok. Tar ikke skjoldet engang? Dank har hacket Wii-en. Sånn at Upsmash det bare så ikke funker. Dette var planlagt. Ja. Det var planlagt. Åh. Oh. Upsmash. Ja. Ja, bare... Altså Dank har... Mens han har spilt, så har han inputtet Konami-koden 15 ganger etter hverandre på, i løpet av 10 sekunder. Og da mister Bowser. Og da mister Bowser... Ikke tas det. Jeg har rett. Åh, let's go, Danny. Åh, let's go! Catcheren. Åh, du er så kul, Dank. Åh. Hvorfor har ikke Bowser Falcon Punch? Det er det faktisk uroende svært hans beste move. Nei! Ja! Ja! Det er to stocks, Hubert. Kom an. Kom an da. To stocks da. Two more stocks. Two more stocks. Oh no. Å, jeg blir grebet. Please. Åh! En til. Han har frykt! Han har frykt nå. Se på all den frykten han har. Han har frykt. Oh. Jeg køddet ikke med at han ikke hadde frykt. For det var noe så fruity. Fruity Falcon.